Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Guro, og i dag så har vi en liten matsammensetningsvideo. Jeg kan ikke kalle det matlaging, for jeg skal ikke lage mye. Det nærmer seg konfirmasjonstida, og vi fikk litt spørsmål om vi kunne lage noen videoer som hadde med det å gjøre. Så det vi tenkte er at i dagens video så skal vi vise dere tre forskjellige lomperuller som dere kan lage hvis dere skal ha bare en liten matbit på konfirmasjonsfesten, eller om dere skal lage koldtbord eller noe sånt noe, så vil vi gi tre forskjellige forslag. Vi har original mini-tortilla, eller så har vi da speltlomper som du kan bruke, eller vanlige lomper selvfølgelig. Variant 1 er en vegetarisk variant med avokado, tomat og pepper. Variant 2 er med smørost, spekeskinke og vårløk. Her kan du også bruke avokado i stedet for smørosten. Og så den siste varianten er med smørost og røkt laks. Smørosten fungerer jo som på en måte lime som holder alt det her sammen og holder pålegget på plass. Og det her er veldig kjekt fordi du kan gjøre det dagen i forveien og bare dekke over dem og ha dem i kjøleskapet, så holder de seg fint. Så legger vi en laksebit over sånn. Og så er det bare å rulle sammen. Så skjærer vi av de helt ytterste endene, for de blir ikke noe fine. Og så bare deler vi opp i sånn bite-size pieces, som man kan kalle det. Det som er veldig fint med sånne lomperuller sånn som det her, er jo det at det er bare fantasien som setter stopper for hva man tar på, og her kan man liksom sette sammen det man har lyst på selv. Og er det noe du liker spesielt godt, så bare tar du og lager lomperuller med det. Og da er det på tide å rulle sammen igjen. Hvis man vil her, så kan man jo ta og så på en måte skorse avokadoen og så gjøre den om til guacamole før man legger det på. Den her er det også veldig godt med egg i, hvis man har lyst til å ta med det. Det var våre forslag til lomperuller. Legg gjerne igjen dine forslag under her hvis dere har noen forslag til hva vi kan ha oppi her. Vi er åpne for forslag. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!